det som fjölmiðlarna kallar för islamistiska extremister. Det vill säga att det är islamisterna. Det är sånn og etterfølgerne til Mohammed. De som sier seg være islamister eller momentanere, og ikke gjøre som tar ekstremistiske momentanere. Tar frafallene fra sin trygg, eller om det blir ratter momentanere. En ratter momentanere, han gjør som Mohammed, og etterfølgerne til Mohammed, og tar alle dripe. Det var ikke svør i hånd og ferdig ut og dripe hva en kristne og hva en jøde tar ha funnet. Det har alltid gjort. Så det er ikke til som øyder ekstremistiske momentanere. Altså, det er ISIS-patje her og Daesh, eller hva det øyder. Mennene her og Taliban og alt det her. Det er sånne momentanere. Og araber som ikke er som tar er bare araber. Akkurat som vi i førgen har en rikke av navnkristne. Badnadøpten kom mer av en kyrkjefolk. Det er ikke kristen. Det som er kristen i førgen til det som er frelst og elsker Guds ord og leser i Bibelen hver dag, bia og brenna for misjon, djeva til Guds rydje, bia hver den øyneste dagen holde han tøymen og skjort. Til det sånne kristne. Og ønsken av tøymen dreper nekran. Så du, som kristne folk til Guds folk. Til Jesu Kristi kyrkja. Det Guds folk å gjøre. Sanne muslimer er ikke Guds folk å gjøre. Aldeles ikke. En sanner muslimer er et satansbaten tverstur i jøkken til andre salelikan. Folk om han tjener develen. Vi er fullt av araberne i førgen. Men jeg vet ikke om vi tar noen muslim i førgen. Hvis han var muslimer, hvor han er, eller hvis det var muslimer, så hadde det tidlig sånne koran, sånne helvetes koran, sånne djevelsens koran, og det inspirerer av Satan. Så hadde det tidlig han alvorlige, og hun sier til at de skulle drepe okkur kristne og jøder. Bibelen sier ikke at vi skulle drepe araber eller nekran. Jesus lærte okken til, hvis vi ønsker lære okken av høyre venkan, bjønnen hinvi. Hvis øyn teker borster kyrkeltun, bjønnen kapetun øysene. Hvis øyn byrde genga unna mål, gakk tver vi innom. Jesus ber okken bia fra futjentun og fyrirtjeva. Bia fyrir okra futjentun. Og Jesus, han leier ut i korset hva han prætika i. Han sier hvor han var, og han bakkar det opp ved å djeva sitt liv for det som han har sagt. Ut i Getsemane, det mer det løyde etter, så lett jeg seg færre. Og der tog han, og han leter krossfesta seg, og kjalt fra krossen og sier han, fægir fyrirgjevtøy, men du tar vidt ikke hva det gjør. Det samme sier Stefan, første kristne martyren, herre fyrirgjevtøymen, legg et ikke et rettere rokning. Ja. Men hvordan vi Mohammed?
Han drep, han sa fyrst etterfylgjare dropo, og alle hans etterfylgjare attana hava dripi. Det tarra trygg at de skulle drepa. Tar jeg ikke et sikkert plass, altså etter sunnere helvets falslære, og jeg der ikke et sikkert plass i paradis utan der djeva sitt liv her gjør. Hvis det bare dodge og i gamle aldre, og der er dømte bare et sånn liv, så kan ikke øyne dem være viser i at han fyrt libbans. Ikke øyne. Ikke øyne. Men det kan vite. Og det er som så avhengigt av hvordan vi tar livet. Tar vi det i Kristi. Altså, men skil meg nu rett. At det er ikke vi at dere gjør dem. Det er du i Kristi eller ikke, det er det som er alt avgjørende. Og du i Kristi, så vil du bære frukt. Du ikke i Kristi, så du deg, så bærer du ikke frukt. Men det er du i Kristi eller ikke, det er den alt avgjørende spørningen. Du i Kristi, så først du til himmels, årsak av det som han har gjort. Det er hans verk vil tilskriva til tøyen. Det vil gavskriva ter. Tilrokna ter. Halleluja. Mohammed hever ikke frelseverk at djeva nøkron. Fylg mer, takk der, John det bare fylg mer, takk han bajonett eller en birsv eller svør, og kom og drep. Og hvis du dorsk med du dreper, så kommer du til paradis. Det gjør det til å skilja Mohammed selv i helvete. Og alle som har fyllt henne i helvete. Ingen muslimer i verden er til himmels. Ikke øyn. Men araber som er venner om til Jesus Krist, tar komma til himmels. Alla religioner i verden er sånn at de har en stia som de klatrer opp etter, og det er hva de gjør, hva de nå gjør, og så vågner de. Men kristendommen er ikke en religion. Kristendommen er den eneste sanne tryggven av hjørnet. Det er bare kristen av hjørnet som har vi god å gjøre. Resten har ødel som vi djevelen å gjøre. Skal djevelen til ødelen å skilja. Så i kristendommen er det sånn at Gud kom ned til okken. Han gjør det brunna. Han kom ned, han lår en leitare ned, så kom han selv ned til. Og det var avskrøv til okken til lauen, til det tutsi bøyene, heldet og alt dette så kalt livet. Og han levde i syndafritt liv, og så gav han seg ut han deg så vidt var verdig, han fører her så vidt at færre, så vidt at døy til ned til helvedes. Og han sikret i deg og helvete, han røys opp 3 av dagen kunne ikke halte honom. Han røys opp atter, vi liker om deg så helvedes. Således hever han livet til livet som vi skulle liva, og han har oppfyllt plosset, her som vidt 8 av færre til refsingsene, han fører jøgnen her, og sikret i. Røys opp atter og hei tann myndløkan som Satan hei tidsi, Jesus har vunnet alt atter okkara vekkene, og i okkara plås, det er fyra okkon. Og da er videre ui hånden, vi djevakken til hans her, hadlokken et hånden, trygg var han, åkt vi han, fjellakken ui hånden. Så er vi bjergkai. Takk og lov. Hvis ikke svøra bedre, hvis noen kan drepa, ikke nek som er såret. Det øyneste som vi dverger kan vite, Mosaskøy. Det er Mosaskøy. Vi skulle bare snakka hardt, og boa sannløykan, inn i hjørsten av folk, så er det frelst. Bergei, halleluja. Ansvør. Jeg er en av 45 år gamle luftbyrsu, som ikke en gang klarer brød under flasko. Så vet det hva våpen er øye.
Hvis jeg skjeit i reivene, så bare finner jeg ilt, og så gang for jeg bløtt. Hvis jeg skjeit i pannene, så er det bare finner jeg en bukkel av pannene. Det var ikke en gang du er bløtt. Først av hvem så er det gammel. Lupper seg. Jeg bruker han til å kjøte brostna perer vi. Ble ferdig om fjøren og blekka der skjegg, og så kjøte de brostna perer bare stuttlegger. Ja. Så det er hvordan Taliban-aktier er. Taliban, eller ISIS-aktier. Men ytler, og folk glatt vekk. Kålande sveker vi først. Og det fløyte, ja. Men det er ikke små bagateller, det blir ytler om, altså. Det er ikke små bagateller. Vi legger ikke et øyneste på et hytta. Fullkomlig har vi rettviser rundt. At det falt ikke her for 20 år siden vi etter Kristi, tjøkken gengande, og nå er det koppa høtte. Til før vi etter evnokta god. Jeg finner meg Paven Dans med sjøy. Jeg finner meg Søren Sprelle med sjøy. Jeg tål det slett ikke. Nei. Tog blev så ildbrunt vi først. Tog ferie høggar det, ordentlig tvåst. Og de vet jo, de flikker på 800, og her som vi sitter jo og grøyer fra måner i King James-bøyblene, og tøyt i King James-bøyblene, de hittar 5-6 folk etter. Det er jo gauast. Det viser meg hvordan løyde det legger og i Guds år, at det falt gjør. Jeg gjør 22 videoinnslø, her som vi grøyer fra säkligen måner mellan tar rätta texten, tar rätta texttyperna och så så perversioner Chadal och Victor. Och man kunde tro att jag vill sätta falskt väl ordentligt tryggvande som hade älskat Guds ord och var intresserad i att söka det här. Jag lät kunna höra och ötast og få ilt og at her må jeg hitja nærje på. Nei, det renner borster. Orskar slett ikke sutja de egen en gang. Det øtest i iver. Det må jeg si. Det sier meg at folk vil bare ha sensasjon. Så hvordan ytler han ble her. Lett dere legge det ut av Facebook og døyla det. Det er ikke skjul hvordan ytler han ble. Ja. Det er ikke utan grunn. Er ytler om tykker sint? Er ytler om det som tykt nu gautekka? Er ytler om det at bispor og prestane arbeider for Satan og Jesu navnet? Det er kålande ytler om. Og det er bøgjen at det skulle øydes for å prætika. Den bøgjen hun sier til at God dømte Sodom og Gomorra for Sodom-syndene, og han gjør det et eksempel ur dem. For de som atterne skulle leve av godelige, hvordan? Jo, i Sodom-synd. Sjåvande. Han dømte de for Sodomi, for å vise hva han gjør vi de som gjør Sodomi lest, og lovgjør for to, og spennet han veien. Og så har det en bisp. Tid av en bisp. Jeg var en bisp. Jeg har helst ikke en prest. Altså, ta i dodge, ta kunne melde meg til fars. Det kunne melde meg til fars. Og jeg var svøyne noe med at etta. Jeg kunne ikke skite mer av det. Menar svartalus skal altså ikke si et år i meg til deg, til eneste veit. Mellom til fars, ja. Jeg røys jo på lykka, vel? Øysen lykka, om du så brente meg, det lukka mig. Tar brente Jan Hus og William Tyndale, og tar grev og bøynene tja John Wycliffe upp
3-4 år at han var deir. Multu deg til støv og brentu deg. Og strøyde deg ut i ånda svift. Som rann her nærkja. Og hildu til at tar såløsne finko 8 ut hans her minne. Det eneste som det gjør det til at hans her avskan för ut en ta långur en fra England hon för halt ned till Bohemia. Det här Jan Hus vakna han läs böckerna det som John Wycliffe skriva och så kom en vetching i Bohemia. I Prag, i Bethlehem Chapel här bort. Bethlehem's kapellen här bort. Här som Jan Hus predikar i. Och här kommer vetching. Alltså det är allt åren reformationen. John Wycliffe och Jan Hus tar var åren reformationen. Tar var reformatörer åren reformationen. Så kom Luther. Men tar det bränt och Jan Hus och på alla. God säger vi han på inte åren. Jag har alltid kvalitet 4. Då säger God vi han med en be. Att ta kunna bränna till. Ta kunna kanske bränna till eller ja oja till. Av oja till. Men om 100 år vill rösa en upp som tar inte för att kunna som tar inte för att kunna bodja. Tar brände Jan hos och när var det? Jag glömmer alltid så tölen 15-16. Nej, finns jag. 15-15. Satta juni 15-15. Och Luther han var född i Fyrstland tror jag först. Och 1516. Och 3 oktober 1516. Ta sig man att Luther nälte. Där 55 testerna till kyrkjedetnar i Worms. Och här börjar i reformationen. Här börjar i motstånden mot de katolska skotskyrkene. Men Luther har ju ötast det. Det var under att katolska skotskyrkene. Tycker att hårdomspack. Tycker att hårande klottar. Det var en bisp som en Sodom och bisp, det blir till. Hur kunde de tåla det? Hur kunde de finna det kunde ut i? Hur kunde de finna det kunde ut i? En präst som menar svarstall i här point. En prätikar är godligande. En prätikar röjna färnaskap. Men så det ni funnit är till att dessa prästarna tar av lars, tar vita och tar kunna gott flytta sig och så ut. Du är nästan helt, du är nästan trott att det var en sann och rättvis spåre. En rättvis tjänare. Som det ständer om sådana för en troj. En rättvis tjänare. Men så är det släkt det. Tar gera sig till det. Men tar och av myskrunnen. Man tar av frälster. Marion Beck. Theodor Nossad. Meiner Svarstalløy. Jeg vet ikke alt at patche øyter. Jesu møtte bæle foglafyrir. Slegvan Frøyksson. Fullt i slegv. Slegvan Frøyksson. One Ness. Gjeldur Lorstente. Lovar hamfer inn i domkyrkene. Nå, men det var en demokratisk flertall, så jeg må bare dansa vi her på og det er bare så sitter han her blåreier og det i vik og fører fram undanførsler.
Han dømprøster, det eneste rettet til at han bultrer i nevan på seg, helt som han ikke Satans orkester inn i dømkirkens lunch som dømprøster, even mun deia kropp, altså. Han skulle brukt sin vetorrett her, boint. Man dømprøster, så man dømprøster. Man bispor, så man bispor. Jeg helt det som mennene var godlige. Jeg helt det var brøver. Tar det kvarskje. Jeg har ikke samfunnet ved falsbrøver. Jeg bodde ikke brei. Jeg brød ikke brei ved falsbrøren. Tar slett ikke brød brei for mer. Jeg har ikke givet dem den breien ikke mer. Et la mun ribbenasaft. Tar slett nere knæ, og tar slett vente om først. Og gratis under møte tar, og be om skilta framfor Guds avskjeld. Og skrive et leserbrev, og i demo. Og be land og folk om skilta, for jeg tar vittla et land og folk til at gautekka sodomi. Så det finnes jo måla, og en dråpa. Røst i opprøver, Herren fyrtgiv der. Stedet for stand at tøyr her og messa. Voi tøym som fylgja dem. Det som fylgja dem færa nir i høyta, hola, evige helvete. Ta void god at det færa. Og altså messar når jeg øye Emil. Vi er kvitt punti her, akkurat som jesuitter. Jeg vil kjøpa han jesuitter. For en år siden hørte han i utvarpen snakka om høyla og marri og møy. Tror ikke møyter høyla og marri og møy. Det Saint Mary. Det katolicisme. Det at rettvist gjøre det som katolska kyrkjan har gjort, at hun utnevner som folk til å være halvgjemenne. Ongen av jøren halvgjemenne. Ongen av jøren kan det være halvgjemenne. Den øynaste høylaie mæveren som gynnsi at tvøy med bøynen av jørene til Jesus Kristus. Og han som løyter av han, og av sånn endurføtter og frelstor, han halgavur, han rattvistgjørdur, han høylavur, orsaka Jesu blåe og bæra tøy. Han vil rett til å komme til Herrens bor, hvis han rønser seg, hvis han etterkanner seg, og gjør opp sine synder, så bodger han seg, så kommer han til Herrens bor, og minnest. Han etter ikke Jesus, han minnest Jesu fullgjørte versk. Som han gledest iver til han øyde hjertan. Han øyde Jesus, ja, han etter ikke Jesus. Jesus etter du adlan, vet at han bor ut der, annakort hevde han atlan, eller hevde han slett ikke. Ikke det eneste på dette. Et frelst folk hever Jesus atlan, og et ofrelst folk hever Jesus ikke. Da jeg var smadranker, inntil jeg var 11 år. Ta slittna i det. Det var 11 år, ta slittna i det. Det var 9 år, jeg minnest. Det var jo ikke lukvart, men jeg åtte Jesus. Hukte opp, hei Jesus, du veist. Hukte opp, det var spalte rann i bønnen, Jesus, ja, hei Jesus, du veist. Åtte han. Jeg visste han sa meg, jeg visste at altså, jeg sa, du veist, da Jesus var limmals.
så herda jeg hjertet til 11, og jeg er ikke fri ved god. Jeg gavst av bia, ring samviska og alt det her. Det er ikke til at det ble verre. Jeg var ikke skikkelig da, men jeg herda hjertet. Det er alt vi hjertet å gjøre. Så da var 15, så drømte jeg det. Bare at jeg ble kommet mer. Jeg ble kommet mer av det. Det endte en flestan prest. Og jeg les og lærte salmer utan et og ditten datten. Da gikk konger framme det, og visste meg i meste. Da megna var jo minstable og nåtelega festa. Så sett man og ramsa i. Handansolmen, ditten datten. Katekismus, og alt det forskjellige. Luther i Worms og alt det der. Funnastlig. Og så var man til altars, knela i her, og fikk han rundan byta her på en og en sjatta skåla nye vi. Jeg var ikke frelster. Altså, jeg var lykke av frelster at jeg kom mer av. Jesus bør ikke i meg. For du med knela her, og etja her, og drusja her. Altså, slett ikke. Altså, kunde ult, men slett ikke. Så gikk og trodde mannen, så drømmer jeg til at Jesus kommer atter. Han er ikke kommet atter enn, men han kommer øyne for oss. Jeg drømmer Jesus atter komme. Vi drar inn i bil her, og de ble riktig opp. Brygven brottene er det til havet. Og Løse kommer ur Estre og i Vester, akkurat som det stender i Matteus 24. Jeg slett ikke på Bibelen, altså jeg vil slett ikke. Jeg har stått her ganske, men så hendte det i drømmen, det passer i alt. Og de får oppe i det kvita ljøset for eldrene og lytla søsteren. Så ferdig, ja. Dagen etter, jeg halte av dagen etter, et tvårdig at han, så ble bjør til misjonsøk, så ferdig her. Sitter her på en som en knupper her på en, ble kattla og som var ikke kvært. Så tar ikke Jesus for frelsen, det blir Jesus frelsen og en ettermøte ut av kjømma sammen. Kvart om 26. januar 6 år. Ta ble frelster. Altså, da ble 100% frelster. Det var som da bort ved sånneren. Jeg kom atter. Altså, jeg kom atter til Jesus. Ta jeg i han, ta jeg i alt. Ta jeg i løyve. Det er vi av løyve, fri vi god, satt vi god, ikke utstandande, alt oppfyllt, alt fullkommen. Det er fullgjørst. Han har oppfyllt levna. Men tar man livet nær honom, han bor ut der vi har andan, så går som du lever kvann det, du kan ikke leve sint, du vil ikke, du får sorg og ditt hjerte hvis du synder, og gå i høyla ande, eller gå i Jesus, fyrir meg. Hjelp meg å leve rett. Og så gjør du det. Takk og lov. Så her ble frelster, ja. Altså 100%. 100%. Snakka så om Herrens spår. Nei, gledebåskapen er Guds kraft til frelse. Skammes ikke gledebåskap Kristus, til han er Guds kraft til frelse for kvantan som tror, for jødan først, og for grikkan. Jøden er også bruker å bli frelster. Jøden er ikke frelster i jødadamnen. Han må komme inn i Jesus Krist for å være frelster. Men jøden er Guds utvalgte folk. Altså, hva skal man si? Guds lyfter til Israel, de er ikke vekk, de er oppfylt. De er oppfylt. Og alt Israel skal være frelst ta Jesus kommer atter. Og de kommer å arve alt det landet som Gud lovet i Abraham og eller sa i hans herre. Ja, halleluja. Jeg blir for Israel kvann morgen. Benjamin Netanyahu, Knesset og annan. Her rovast annan. Utan rutsmal raharannon. Og hver en hermann i Israel, hver en jøta, blir god sitta ønglavakt om deg.
Jeg ber Gud sette 4 sterkere ønkler av verja Benjamin Netanyahu. Ja. Ja. Jeg ber om at hver jøde skal få seg en revolver under armen, og under beltet her, og kunne skjøte hver arabere drump av en forståndstør. Ja. Det er jødene burde bare bannlust hver arabere, alle arabere utlanden, vekk. Og haft sera strengt etterlitt vi tar av marsk, at det var etterkannar, og fyllte vi at det var, ja. Nå, la meg skje for negv. Men jeg har alltid tar negv fortålner. Da skulle det ikke funnes å gjøre sånn tvattelen her på et. Det er nok prat, gjør vel, bank.